Jeg heter Tore Rem, og jeg skal snakke om Jens Bjørneboe og det politiske. Tida vi lever i minner oss om vår sårbarhet. Det er en sårbarhet det kan være lett å glemme når vi i vår ellers så beskyttede eksistens, i vår ellers så beskyttede del av verden, befinner oss i en tilstand av hva vi gjerne kaller normalitet. Jens Bjørneboe hadde en større bevissthet om denne sårbarheten enn de fleste normale. Og både i og utenfor litteraturen likte han å minne om hvor utsatte vi mennesker er. Om hvor lite det er som skiller oss fra katastrofen. Ild under oss og kuldedøden over oss, konstaterte han mens han arbeidet med det som skulle bli trilogien Bestialitetens historie. Vi bor på skorpen, skrev han der. I år er det 100 år siden Jens Bjørneboe ble født. Det gir anledninger til igjen å gå over arven etter ham. I den forbindelse vil jeg håpe at både hans liv og virke kan bli omfattet av en åpen og nysgjerrig holdning. Men kanskje også av en mindre grad av dyrking enn hva han ble utsatt for i siste del av livet, og de første tiårene etter hans tragiske bortgang. Arven etter Jens Bjørneboe er både god og mindre god. Og den rene dyrking gir sjelden god grobunn for den beste tenking. Kanskje kan større avstand gjøre at det vi finner fram til av virkelig verdi, også kan bli mer varig og solid. I denne sammenheng ytter jeg dette bare som et generelt, altså fromt, ønske. Det er blitt 10 år siden jeg avslutta det store biografiprosjektet om Bjørneboe. Selv om jeg i det siste har fått anledning til å nærme meg de to bøkene som utgjør denne biografien, Sin egen herre og Født til frihet, gjennom arbeidet med en forkorta og lett revidert ettbindsutgave. Da jeg 2010 kom så langt som til avslutningen, hadde jeg brukt om lag 6 år av livet på å forsøke å finne ut av hvem denne mangefasetterte mannen, forfatteren og intellektuelle var. I tillegg til at jeg har blitt ført inn i en mengde sammenhenger og begivenheter i det 20. århundrets norske og til dels også europeiske historie. Her har jeg tenkt å snakke om noe av det første vi tenker på når vi tenker på Bjørneboe. Politikk. Og likevel har dette temaet blitt underlagt lite seriøs analyse. Jeg skal snakke om Bjørneboe og det politiske, nærmere bestemt om hans forhold til politikken som sfære og handlingsrom. Så hvorfor ikke begynne med å overraske, eller i det minste prøve å overraske? Det sterkeste, mest slitedyktige Bjørneboe-bildet rommer, vil jeg mene, ideen om en eksemplarisk demokrat, en sterk forsvarer av ytringsfriheten, et ytterst politisk menneske. Men her har jeg tenkt å historisere Bjørneboe. Med andre ord å forsøke å skrive, eller snarere snakke fram, hvem han var til noen ulike tider, på gitte punkter i historien. Og ikke nøye meg med myten, eller med hvem han kan hende ble til slutt, eller hvem han gjerne huskes som. Mye har blitt borte, mye har blitt entydiggjort. Ikke minst på grunn av det enorme gjennomslaget denne forfatteren fikk på slutten av 60-tallet, da han tilsynelatende var trygt plassert i tidas radikale politiske sammenhenger. En slik ambisjon innebærer litt gravearbeid, og jeg begynner like godt sånn omtrent midtveis, før jeg går tilbake til et tidligere punkt i historien, og så jobber meg framover derfra. Mine hovedpåstander er at Jens Bjørneboe lenge ikke ønsket å engasjere seg i den politiske sfæren. At han så gikk inn i politikken med liv og lyst. Men også at han alltid hadde et vanskeligere, i alle fall ambivalent forhold til demokrati, folkestyre, flertallsstyre, politikken som sfære, som det muliges kunst.
Vi skal sørover og østover. I 1964, etter et festlig opphold under Berliner Festspieltage, et av kommuniststaten DDRs utstillingsvinduer, et opphold påkostet av samme stat, takker Jens Bjørneboe for gjestfriheten med to kronikker I Arbeiderbladet. På lignende vis hadde han året før takket Sovjetunionen for en begivenhetsrik reise østover. Det var da blitt 4 år siden Bjørneboes forrige opphold I DDR, og han mener at de fleste forandringene sterkt positive. Etter et 4 ukers opphold flere steder I landet og et besøk I den helt nybygde industribyen Eisenhüttenstadt, tenker han på den materielle fremgangen, på folks gode humør. Riktig nok finnes det fremdeles visse mangler, må han innrømme. Men han mener at disse I mindre grad politiske og I større grad historiske, at det deres årsaker. Han kan ikke få fullrost fenomenet Eisenhüttenstadt. Hva han kaller befolkningens imponerende arbeidsmoral og perfeksjonsvilje, på linje med den han har opplevd blant skuespillerne I Berliner Ensemble, Bertolt Brechts teater, der han tidligere har hatt inspirerende opphold. Han målbærer en forsiktig kritikk av landets manglende pressefrihet, men først og fremst han opptatt av å tilbakevise det vesttyske bildet av DDR som en kjempestor blanding av tukthus og konsentrasjonsleir, befolket med smiløse grå kolonner som sleper seg av sted til arbeidsplassen, slik han formulerer det. Slikt har, skriver han I kursiv, intet som helst med virkeligheten å gjøre. Han har dessuten ett viktig poeng til. Det gjelder muren. De vesttyske fotografiene av muren sterkt misvisende, påstår han. Den ikke 5 meter høy, slik den vestlige propagandaen hadde fått ham til å tro. Stort sett ligger den på et sted mellom 1,80 og 2 meter. De overdriver sterkt der borte I Vesten. I Neues Deutschland, organ for Kommunistpartiets sentralkomité, kan man snart trykke høydepunktene fra Bjørneboes rapport under titlen «Slik ser en nordmann vårt land». Fram til forrige årsskiftet hadde da muren kostet minst 53 menneskeliv, og mange hundre tusener hadde valgt å flykte på grunn av tilstrammingene. Arbeiderbladets egen Bonn-korrespondent Stein Viksveen reagerer på Bjørneboes rapport med forferdelse. Jeg har sjelden lest en så kynisk betraktning over muren som I Bjørneboes kronikk, påstår han. Det måtte da være I Neues Deutschland. Jeg trekker fram denne episoden fordi den såpass ukjent, og fordi den vitner om en Bjørneboe som forvirrer oss I våre enkle kategoriseringer av hvem han var. Her en Bjørneboe som for alvor har gått inn I politikken, og det på venstre side, og som har gått så langt inn I en bestemt form for politikk, at han en liten stund nærmest synes å ha glemt demokratiet. Kanskje vil denne forvirringen lette I løpet av dette foredraget, mens jeg snakker. Jeg ikke sikker. Sikkert det at Bjørneboe ikke bør entydiggjøres, at hans liv inneholdt flere distinkte faser, og at han dermed også opptok ulike holdninger til politikk og demokrati. Men at det dessuten fantes atskillig kontinuitet I denne forfatterens tenkesett, også etter at han tilsynelatende hadde brutt tvert over og havnet I helt nye sammenhenger. Også det bidrar til å komplisere bildet. Etter denne lille fremmedgjørende teaseren skal jeg, som jeg har lovet, gå litt tilbake I tid. Men først et tilbakeblikk fra Bjørneboe selv, etter at han relativt nylig var blitt radikalisert. På 1950-tallet ble Jens Bjørneboe, kort sagt, plassert I de reaksjonæres leir. Og det var det også der han følte seg hjemme. Det kan være liten tvil om at han oppfattet seg selv som noe nær apolitisk I denne perioden,
at han hadde en sterk aversjon mot politikken som sfære. Da han etter sin radikalisering, en radikalisering i retning venstre altså, betrodde seg til sin gamle antroposofiske mentor, Vølven Ingeborg Møller, innrømmet han at alt esoterisk ligger som en slags naturbegavelse for meg, mens alle forhold til den yttre verden meg imot, dypt usympatiske, fullstendig fremmede. Han hadde tidligere funnet det vanskelig og motbydelig å orientere seg i den yttre verden, innrømmet han, men nå var noe blitt forandret. Hele samtiden meg opprinnelig uvedkommende, ubegripelig og avskyelig, like ekkel som skolevesenet, som forretningslivet, som politikken og som amerikansk livsanskuelse, som pengevesenet, kulturhandelen og det hele, kommunismen og sosialismen, velferdsstaten. Alt sammen var like motbydelig for meg for 6 år siden. Her, i skriftestolen hos henne han lenge hadde ansett som sin åndelige mor, han aldeles åpen omkring hvem han var. Han har hatt en aversjon mot det ytre, mot alle sentrale fenomener i samtiden, mot politikken. Samtidig som han har vært kritisk til det totalitære, til kommunismen, har han knapt nok følt seg videre forpliktet på demokratiet. Jeg kan ikke skissere hele Bjørneboes tidlige biografi, jeg må bare antyde hva slags sammenhenger han har kommet til å befinne seg i rett etter krigen. Som skribent hørte han blant annet hjemme i Spektrumkretsen, et tidsskrift som hadde satt seg fore å overta etter Alf Larsens Janus, det sterkt kulturkritiske tidsskriftet som hadde gått inn i 1941. Da Spektrum ble lansert like etter krigen, var ambisjonene tydelig formulert. Man erklærte at man ville ta ansvar for noe man kalte «det hele», at man ville stille seg utenfor partier og hverken gå kapitalismens eller proletariatets ærend. Samtidig med at gjenoppbyggingen av Norge begynte, og med at Arbeiderpartiet ble styringspartiet i et nytt sosialdemokratisk land, slo man i denne sammenhengen grundig fast at det simpelthen ikke lenger var noe å oppnå av den politiske vei. Det eneste som betydde noe var å arbeide for hva de kalte en åndelig omstilling. Her skulle Jens Bjørneboe finne sin stemme i årene som lå foran, og siden i arvtageren Horisont. I sammenhenger som så å si hadde lagt politikken død. I de første 15 etterkrigsårene dreier Bjørneboes engasjementer seg i all hovedsak om en antroposofisk fundert vitenskaps-, kultur- og skolekritikk, samt i mer generelle angrep på velferdsstaten og tidens nye populærkultur, det være seg film, fjernsyn eller, ikke aller minst, de forrående tegneseriene. Hans selvforståelse var at han uttalte seg på vegne av ånden og kultur mot menneskesynet som ble forfektet av det rådende sosialdemokratiet av materialismen. Det bør nevnes at Bjørneboe på 50-tallet likevel kan oppfatte seg selv som radikal, hvilket ikke betyr politisk. Som da han i artikkelen «Fra jeger til storstein» postulerer at det tidens radikalisme som i virkeligheten reaksjonær. Samtidig forsøker han selv å fri seg fra den siste merkelappen. Det gjør han ved å ignorere kategorienes historiske betydninger. Han radikal, påstår han, ad etymologiens veier. Han går nemlig til radis, hvilket skal bety til roten. Han går dypt. Den sanne radikalisme, hevder han på denne tiden, noe som stadig i bevegelse. Det handler ikke om et sett av meninger. Sannhet og moral ikke noe som kan la seg etablere
en gang for alle. Det akkurat her 1920- og 30-tallets radikalisme har gått seg fast og stivnet, påstår riksmålsmannen, dikteren og antroposofen. Mens han klarer å gjøre Hans Jæger, bohemen, til et symbol, til en martyr for den sanne radikalisme, hovedpersonen i et symbolsk drama som uavlatelig gjentas med visse mellomrom, slynger han samtidig ut karakteristikker av dagens sosialdemokratiske etablissement som tilhengermennesker, departementradikalere, formyndermasker og pikepensionatets moralske hylekor. Arbeiderbevegelse og klassekamp knapt nok en del av hans verden, men han innrømmer likevel at hadde det vært opp til kapitalistene, ville arbeiderne fremdeles hatt luselønn. Han har den riktige sosiale bakgrunnen. Født som han inn i byaristokratiet i Kristiansand, til å stille seg som garantist for sin siste påstand. Bare den som ikke kjenner de høyere samfunnslag, kan tvile på det. Men denne innsikten fører ikke til solidaritet med arbeiderklassen, for ikke å nevne de sosiale oppkomlingene, de mange fra distriktene som nå får nye muligheter til å komme seg opp og fram. Politikken vedgår han tilsynelatende ikke, og det meste i samtiden byr ham imot, inklusive både kommunister og kapitalister. Da forfatteren noen år senere vendte tilbake til Hans Jæger og ideen om den sanne radikalismen, slo han kategorisk fast hva som hadde blitt galt. Der gått politikk i radikalismen. Det var, vil jeg antyde, antagelig det verste Jens Bjørneboe kunne si om noe eller noen i denne perioden. At det hadde gått politikk i det, eller i han eller hun. Selv satte han det noe vage idealet om en radikalisme i det menneskelige opp som politikkens motsats. I det ungkonservative tidsskriftet Minerva var man for øvrig særdeles godt fornøyd med disse bjørneboske utleggningene. Den virkelige radikalisme, utdypet Bjørneboe i en kommentar til tidsskriftet, går langt dypere enn til det politiske. Det kan bemerkes om Bjørneboes resonemang, at slik blir det radikale og virkelig nye bare det som møter motstand, det som ikke aksepteres. Når venstrebevegelsen har blitt dominerende, blir altså konservatismen radikal. I tillegg er det alltid geniet som fører an i denne formen for tenkning. Når dette menneske med usedvanlige åndsevner, slik Bjørneboe beskriver det, så får disipler, er det hele over. Da vedkommendes tanker ikke lenger radikale, førende, nyskapende. Bjørneboe tror på ideen om at det finnes noen få innvidde, de som virkelig har sett sannheten og forvalter den, samt på unntaksmennesket og dets evne til å gjøre sprang i utviklingen. Samtidig synes han å mene at det etablerte per definisjon alltid galt, at makten i seg selv alltid tar feil eller ond. Dette synspunkter han skal holde på, og som også skal utgjøre betingelser for hans intellektuelle posisjon i årene som kommer, enten den bør anses som konservativ eller, slik den etter hvert skal bli, radikal i mer tradisjonell politisk forstand. Han sier ikke rett ut i disse refleksjonene, men underteksten åpenbar. Å være radikal i dag var, foruten å være individualistisk, antikollektivistisk, antinasjonal, antistatlig, antitotalitær, å være åndelig. Nærmere bestemt var det å være antroposof. Sammen med denne uortodokse, eller kanskje tradisjonelle, ville Bjørneboe i alle fall hevdet, forpliktelsen på det radikale, holdt han seg også med en utpreget elitistisk posisjon i denne perioden.
Det var en posisjon som på flere punkter åpenbart står i et spenningsforhold til gjengse oppfatninger om demokratiet og forpliktelsen på politikken. I et av sine reisebrev fra 50-tallet, fra utlandet, la han ordene i munnen på en landsmann, en typisk representant for det hjemlige. I Norge må man for all del ikke mistenkes for ikke å være folkelig eller nasjonal, påpeker vedkommende. Sagaens Tormod Kark, trellen som dreper sin herre, Håkon Jarl, for denne landsmannen, forfatterens åpenbare talerør, blitt selve innbegrepet på nordmannen og den folkelige norske reaksjonen. De store skal ned, de små skal opp. I sagaen skjer det i grisebingen, og dette et passende folkepsykologisk urbilde, slås det fast. Det med andre ord her de virkelige nordmenn hører hjemme. Karks virkelige motstander, insisterer Bjørneboes talsmann. Det fyrstelige i oss? De siste rester av vår indre adel? Det gjelder å føre kampen mot komiteene med noblesse. Adelskap forplikter, insisterer Bjørneboe. Han sverger til en svunnen tid, kan det synes, der hierarkiene var annerledes enn i det nye sosialdemokratiske Norge. Det gjelder å se innover, maner han leseren til. Når det ytre aristokratiet fortrenges, må et åndsaristokrati overta. En indre adel. Disse tankene, må det tilføyes, kan ha flere opprinnelser, er slett ikke originale. Men det blant annet som tatt rett ut av filosofen Friedrich Nietzsches verker. I dette reisebrevet uttrykker forfatteren også sin helt eksplisitte frykt for demokratiseringen, og ikke minst for dens konsekvenser for åndslivet. I stedet for at man forsøker å heve seg mot et ideal, lar man trellelynne definere fremskrittet. Man finner det mest bekvemt å forandre lærdommen etter eleven. Det handler om nivellering, om at demokratiet senker nivået ned til et minste felles multiplum. Og for riksmålsmannen Bjørneboe symboliserer ikke minst samnorsken Kark, en trell og forreder som har tilranet seg makt han ikke fortjener. For å bygge ut bildet litt, kan det kanskje passe å trekke fram et annet eksempel på Bjørneboes syn på forholdet mellom demokrati og åndsliv på sent 1950-tall. Det handler om en annen forfatter jeg har beskjeftiget meg atskillig med, Knut Hamsun. Og mer bestemt om da Bjørneboe på slutten av 1957, 12 år etter krigens slutt altså, og 5 år etter Hamsuns død, satte herren av Nørholm i selskap med alle forfulgte forfattere som har blitt rammet av hva han kalte den gjennomsnittsintellektuelles hat til den uavhengige ånd. Bjørneboe nølte ikke engang med å sammenligne den misforståtte kunstneren med Kristus. Korsfestelsen var simpelthen et større symbol på åndens skjebne i en materialistisk kultur. Ut fra denne logikken var Hamsuns problem derfor ikke hans nazisme. Det kunne i stedet formuleres som, i Bjørneboes språk, et genis misforhold til en snusfornuftig og åndsdemokratisk samtid. Det finnes en rekke lignende utsagn fra Jens Bjørneboe i denne perioden. De som ser på dette i et slags konservativt rosaskjær, finner her en helt som kjemper tappert mot den såkalte Arbeiderparti- eller ettpartistaten. Mot den såkalte positivismen, mot kollektivismen og alt hva det nye demokratiet hadde levert etter 2. verdenskrig. Andre, mindre åndsorienterte tilhørere vil kan hende mene at Bjørneboe i denne perioden, blant mye annet, perfekter en litt ubehagelig elitisme, en viss forakt for folket, og for nye grupper av folket som man så må si at slapp til på nye vis i samfunnslivet i de første 10 årene etter krigen. Holdningene kan avleses i språkstriden
og i portrettene av de nye lærerne, salamanderne, i romanen Jonas. Folk på den moderate venstre sida i hans egen samtid så altså på ham og hans åndsfrender som utvetydig reaksjonære. Men det går an å gå videre og se dette som et mer prinsipielt spørsmål. Slutningene Bjørneboe og hans kretser trekker i denne tida går lenger enn til kritikk av velferdsstat, partipolitikk og det sosialdemokratiske teknokratiet. Det handler om politikkens legitimitet overhovedet. All dypere interesse for politikk forutsetter en smule analfabetisme, lar Bjørneboe en av sine romanskikkelser sier på slutten av 50-tallet. Opp mot en slik tenkning stiller han den sanne dannelsen. Den rike, komplekse og frie kulturen blir kontrastert med den fattigslige, enkle og bundne politikken. Dette betyr selvsagt ikke at Bjørneboe ikke vikler seg inn i politikk, eller at han ikke handler politisk. Det betyr bare at han i sin selvforståelse forblir upolitisk. Så, helt på slutten av 50-tallet, skjer det mye i Jens Bjørneboes liv. Han bryter med sine gamle sammenhenger. Han separeres fra sin første kone, Liesel. Han drar ut i Europa. Der befinner han seg i snaue 2 år på flakking fra det ene stedet til det andre, dypt deprimert, tilsynelatende temmelig alkoholisert, med store personlige problemer. Men så, nærmest umiddelbart etter hjemkomst våren 1959, begynner et nytt kapittel i hans liv. Han treffer skuespilleren Tone Tveterås. Og på høsten må han så sone en promilledom han hadde stukket av fra i 1957. Da begynner et annet kapittel. Gjennom møter med fanger i fengselet blir han klar over grusomme soningsforhold og en rekke problematiske aspekter ved kriminalpolitikken. Han blir opprørt, han engasjerer seg, han bestemmer seg for å skape forandring. Enkelt sagt. Men julaften 1959 trykker Jens Bjørneboe i alle fall den første av sine stort oppslåtte artikler i den såkalte fengselsdebatten, eller, som den også ble kalt i samtida, Bjørneboe-debatten. Det blir begynnelsen på en langvarig feide og et enda lengre engasjement for kriminalreform. Det blir dessuten begynnelsen på en ny og ganske annerledes Bjørneboe, og, nesten like viktig som hans nye synspunkter, som hans politiske radikalisering, var det at både han og hans tekster fant nye sammenhenger. Fra organer som Spektrum, Horisont, Frispråk, Ordet og Aftenposten, over til Dagbladet, Arbeiderbladet, Orientering og forlaget Pax. Disse nye sammenhengene for hans virke bidro, som jeg allerede har hintet til, at han har blitt gjort enklere enn han var. Fordi hans tidligere bøker kom ut som billigbøker på Pax, ble også de radikalisert. Alt han gjorde, herfra og ut, ble assosiert med en ny og radikal ungdomsgenerasjon. Disse nye sammenhengene, publiseringskontekstene ikke minst, men også dyrkingen han ble til del fra en ny generasjon unge radikalere, har altså bidratt til at Bjørneboe ble entydiggjort. Bruddet med fortida blir tatt for gitt, og det er da også avgjørende. Men det finnes som nevnt også en rekke spor av kontinuitet til den han var og de holdningene han hadde på 50-tallet. Eksempelvis så gjaldt det synet på forfatteren, synet på den intellektuelle. Da Bjørneboe i denne siste perioden av sitt liv og sin karriere stadig reformulerte sitt syn på forfatterrollen, fantes det mange forbindelser bakover. Han skulle for eksempel fremdeles insistere på den ene utvalgtes forhold til de mange, og uttrykte gjerne en form for elitisme, også når han betonte verdien av den utstøttes perspektiv.
Staten stod for løgn, kunne også den nye, radikale Bjørneboe hevde. Forfattere for sannhet. Til alle tider hadde det pågått en kamp på liv og død mellom makthaverne og forfatterne. Han forble sikker I sin overbevisning om at universet var dypt og essensielt polarisert. Det ville aldri bli forsoning mellom hva han kalte de offentlige profesjonelle løgnerne og de som hadde til oppgave å si sannheten. Jens Bjørneboe brukte mange ulike ord og uttrykk for å beskrive sin rolle. Eller I det hele tatt for å beskrive de få han mente drev kulturen framover, heltene I sivilisatorisk forstand. Inngangen til å forstå hans synspunkter på dette feltet kunne vært mange. Men la meg finne fram foredraget Svikeren, holdt til Studentersamfunnet I Oslo I 1961. Da hadde Jens Bjørneboe et drøyt års tid beskjeftiget seg med å avsløre det han mente var opprørende, ja rystende forhold I landets fengsler. Blant annet. Og han hadde, øyensynlig, hatt opplevelsen av å stå temmelig alene, samtidig som han var sikker på at han hadde sett sannheten. Han stiller seg, individet, opp mot kollektivet. Det her I aften nesten ikke nødvendig å føye til at alle fremskritt, all utvikling, all kultur, all frihet skyldes slike forrædere, proklamerte han. Han tenkte, litt spøkefullt, på Sokrates og Jesus, samt seg selv og Agnar Myklu. Det skyldes at enkelt har sveket sin gruppes interesser og valgt seg en større målestokk. Enkeltmennesker har brytt ut av kollektivmeningene, de har forrådt sin gruppe og spottet Gud ved å hevde at deres egen, ensomme, avvikende mening var den rette. Bjørneboes budskap enkelt nok. Svikeren idealet. Han som bryter med flertallsmeningen kulturens helt. Såpass tydelig, såpass statisk, såpass overhistorisk. Og likevel. Jeg vil insistere på at det skjedde en særdeles viktig endring hos Bjørneboe på tidlig 60-tall. Like mye som det handlet om synspunkter på ulike samfunnsspørsmål, handlet det om selve tilnærmingen til politikken, og om hvordan han forholdt seg til den politiske sfæren. Ja, han inntar en mengde nye venstre-radikale synspunkter, men nå går han ikke minst inn I samtidens politikk med reformatoriske ambisjoner og tro på hva som kan utrettes ved hjelp av det muliges kunst. Ikke minst gjelder dette fengselsvesenet og det juridiske systemet, men han engasjerte seg også på nye vis I statens rolle I kulturlivet. Noe sånt ville vært helt uhørt på 50-tallets Bjørneboe. Åndsmenneske. Den Jens Bjørneboe som har hatt det sterkeste etterlivet I vår kultur utvilsomt kulturradikaleren, 68-eren, pakseren. Det kan, har jeg allerede antydet, ha forledet oss til å tro at han hele tiden var et politisk menneske. Kanskje kan man si at Jens Bjørneboes frigjøringsår var 1966 snarere enn 1968. Da utga han først, opprinnelig anonymt, den pornografiske uten en tråd. Deretter kom det første bindet I det som til slutt skulle bli trilogien Bestialitetens historie, Frihetens øyeblikk. Men da handlet det, slik han selv kunne beskrive det, om forsøksvis å fri seg fra sin mor Maja, og fra den borgerligheten han var oppvokst med og sauset inn I. Og det handlet om å bryte med alle andre former for konvensjoner og ytre bindinger. Om å skaffe seg autonomi, som det heter på fint. For en stor generasjon norske ungdommer ble likevel 1968 like definerende som den spanske borgerkrigen hadde vært for så mange europeere av Bjørneboes egen generasjon. På universitetene ble professorene, en yrkesgruppe denne forfatteren lenge hadde hatt et belastet forhold til, forsøkt fratatt sitt velde. Studentene leste filosofen Herbert Marcuse, naturligvis utgitt på Pax forlag. De vestlige samfunnsdemokratier var ufrie, og mennesker ble manipulert med hette. Det ble kalt
repressiv toleranse. At det borgerlige samfunn temmet opposisjonelle ytringer uten å nedlegge forbud mot dem. Det akademiske venstre-radikale opprøret mot autoriteter og professorer skulle siden få større plass i historiefortellingene enn det parallelle livsstilsopprøret, hasjen, de psykedeliske eksperimentene, den frie kjærligheten. Blindern skulle komme til å skygge for Slottsparken. Med ett var synspunkter Jens Bjørneboe lenge hadde forfektet blitt de rette. Med ett var han selv blitt profet. Hans egen individualisme gikk opp i en større bevegelse av individualister, og interessen rundt hans verker, hans ideer og hans person nådde nye høyder. Det var, til tross for at 1966 kanskje var viktigere for hans litterære og offentlige virke, som om han nå hadde truffet sitt historiske øyeblikk. Som om han ble løftet opp og fram. Også slik skjedde det en sterk entydiggjøring av en skikkelse som kanskje først og fremst var mangfoldig. Det var i disse årene at myten Jens Bjørneboe ble skapt. Da et utvalg av norske 68-ere siden så seg tilbake, rangerte de Jens Bjørneboe blant sine aller største helter. Bare forbigått av Martin Luther King og Mahatma Gandhi. Kanskje, bør det riktig nok bemerkes, kan de ha underrapportert om Marx og Mao. 1960-tallets radikale ungdomsbevegelse skulle også, som vi vet, lede inn i det autoritære. Men der, med unntak for den lille flørten med DDR ved tiårets begynnelse, skulle Bjørneboe være konsekvent. Helt tilbake fra dyrkingen av Arthur Koestler like etter krigen, til anarkismen og kritikken av AKP-erne på slutten av 60- og begynnelsen av 70-tallet. Men underveis inn i dette symbolske året 1968 og etterpå, synes Jens Bjørneboe igjen å ha endret syn på politikken. All motgangen i disse årene har han på ulike vis endt opp med å knytte til det uforbederlige politiske systemet. Selv om det nok i stor grad, eller i alle fall også, handlet om hans egne svært personlige problemer. Uansett er det som om forfatterens syn på staten, autoritetene og makten sementeres på siste halvdel av 60-tallet. Ikke minst skal han komme til å sette likhetstegn mellom makt, autoritet og vold. Og dermed synes han på ny å nærme seg en avvisning av den politiske sfæren per se. I tillegg til at han reagerer på det han oppfatter som dogmatisme, rettroenhet og totalitarisme på venstresiden. Igjen begynner han å snakke på vegne av kulturen, fra en posisjon over, eller kan hende mer presist, dypere enn politikken. Semmelweis slo Jens Bjørneboe fast om sitt eget skuespill i et brev fra 1969. Er ikke egentlig politisk teater. Det er ideeteater. Men samtidig som han gjorde denne markeringen, innrømmet forfatteren at til ideer hører også selvfølgelig vår forbannede, ulykkelige, redselsfulle politiske situasjon i verden. Det var her problemet lå, hevdet han, og stilte like godt et stort spørsmål. Kan vi løse våre problemer på politisk vei? Han svarte selv ad omveier. Kunne man kanskje si, det vil si nedover. Vi må gå meget dypt. Det minner sterkt om programerklæringen i tidsskriftet Spektrum like etter krigen, og om de sammenhenger og den tenkning som en gang var hans. Samtidig som i romanen Kruttårnet formulerte han ikke bare en politikerforakt, men noe som ligner sterkt på en politikkforakt. I motsetning til politikkens revolusjoner og blodbad, skriver han der, finnes det også et evig Frankrike. Da handler det om fransk kultur, i motsetning til fransk politikk. Han ser forbi ulikheter i makt og klasseforhold. Kruttårnet gir tydelig beskjed om at menneskehetens virkelige onder har røtter som går dypere enn til
urettferdige samfunnsforhold. Igjen, som dere hører, det handler om dette dypere. Her, sist på 1960-tallet og i årene som følger, kan Jens Bjørneboe altså igjen komme til å ligne metafysikeren og kulturkritikeren fra 50-tallet. Det som om han har mistet den tro og forpliktelse på politikken som han særlig tydelig hadde tilegnet seg under 60-tallets første halvdel. Det altså ikke min påstand at Jens Bjørneboe aldri var politisk. Men jeg vil foreslå at han var virkelig forpliktet på politikken, at han hadde tro på og lot seg engasjere i den politiske sfæren som noe som minst var likeverdig kulturen, bare i en viss periode på 60-tallet. Både før og etter dette kunne han avvise politikken, og han hadde dessuten atskillig ambivalens overfor demokratiet. Til sist endte han som kjent i anarkismen. En anarkist, slik han definerer ham i disse årene, synes så å si å være synonym med de andre begrepene Bjørneboe gjerne anvendte når han ville identifisere kulturens helter. Som outsidere av typen homofil, kjetter, forræder eller sviker. Han tilbake hos avvikeren, svikeren, det uavhengige tenkende menneske, slik han hadde formulert seg i foredraget om nettopp svikeren i 1961. Han som unndrar seg alt kollektivt, alt som villet av et flertall. Slikt gjør demokrati vanskelig. I stedet handler det om martyren, om Sokrates, om Jesus, om Giordano Bruno, for ikke igjen å nevne Agnar Mykle og Jens Bjørneboe. Det handlet, som han selv hadde uttrykt det, med sin ikke uvanlige hang til å essensialisere, om den evige krig som foregår mellom kollektivet og utbryteren. Den beste delen i mennesket tilhørte individet, utdypet han. Den største tilhørte massen. Svikeren, konkluderte han den gangen, står meget nær det som sentrum i vår kultur. Det ikke vanskelig å se linjer både bakover og framover fra dette foredraget. Men Bjørneboes anarkisme, for nå et øyeblikk å gå framover, handlet ikke bare om statsskepsis. Den synes å passe med hans ønske om å unndra seg alle systemer og all maktutøvelse, inklusive den legitime, inklusive politikkens. Jens Bjørneboe synes å ha begynt sitt unge voksenliv med å avvise politikken som sfære. I Jungmannens historie, i romanen Jonas fra 1955, hadde han tematisert sin ungdomsgenerasjons forhold til det politiske. Når foreldregenerasjonen hadde spilt fallitt, var det nettopp fordi de, både til høyre og til venstre, og ikke minst gjennom massebevegelsene, hadde satset på politikken. De hadde valgt seg enten eller. Sosialisme og kommunisme på den ene siden, fascisme og nazisme på den andre. Denne beskrivelsen gir en forklaring på Bjørneboes opprinnelige forhold til politikken, selv om den står i strid med enkelte andre vitnesbyrd om hans egen tidlige ungdom, om politisk oppvåkning. Antagelig kan den også belyse holdningene til en hel generasjon borgerlig ungdom i denne perioden. Men dette vet vi i grunnen altfor lite om. Og spørsmålene tilhører dessuten et lengre foredrag enn dette. Hva var det som gjorde at borgerlig ungdom av Bjørneboes type ikke tydeligere tok side da krigen nærmet seg? Selv skulle han i alle fall skylde på sin ungdomstid på 30-tallet, det vil si på hva han kalte dens antagonistiske massebevegelser og en radikal æra av kulturpolitiske skravl og politiske massemord. Så, under verdenskrigen, hadde han funnet fram til metafysikken og en tilsynelatende apolitisk posisjon gjennom antroposofien. Alle fenomener og sfærer ble spiritualisert, den overfladiske politikken innbefattet. Det var alltid noe som var dypere, og dette noe fantes i kultur og religion.
Deretter hadde hans avvisning av det politiske, ikke minst slik det manifesterte seg i sosialdemokratiets glansperiode, vart ved i minst 15 år. Så, gjennom fengselsdebatten og sin radikalisering, stupte han inn i den politiske sfæren med hele sitt retoriske talent og all sin handle- og virkekraft. Slik, vil jeg mene, bidro han også til endring og reform. Men ved 60-tallets slutt var det som om han hadde vendt tilbake til Jonas, til beskrivelsen av de unge guttenes desillusjon med 1930-tallets politikk. Du skal forakte din far fordi han har bedrevet politikk med sitt liv.